Og jeg kjempeglad for at jeg får lov til å intervjue deg. Det jo en person som virkelig lever i musikkens verden på en helt sånn fantastisk. Kan jeg få lov å spørre deg? Veldig fint for meg til deg. Kan jeg få lov å spørre deg om noe veldig rart? Hvordan det du ser? Oi. Jeg har jo andre spørsmål, ble helt satt ut. Det synes jeg vanskelig å... Du behøver ikke, men liksom... Nei, men jeg mener liksom... Det høres ikke veldig rart ut, men det litt sånn, for jeg ser ingenting som rundt meg. Og jeg bruker å spørre det noen ganger, så tenkte jeg, men hvis ikke du vil svare på det, så kan du gå videre. Det et spørsmål. Så det ikke noe sånn tema, men det liksom litt grann verdenen til en person, liksom, noen ganger. Ja, jeg tror det ble litt satt ut. Jeg må tenke på hvordan jeg skal svare på det. Man tar liksom litt tweet at, og det var det, altså jeg synes jo generelt det var det vanskelig å analysere seg selv. Så det gjelder ikke noe til alt av det som størst. Altså ta bilder og spiller hvordan hva dine sterke sider i kunsten. Til og med sånne ting som jeg jobber med daglig. Så ser det veldig vanskelig å svare på. Først altså det å se seg selv utenfra, og kanskje det å se veiingen med en rolle. Det ser mest noe av det vanskeligste vi ser. Så det var interessant. Takk for et provoserende spørsmål. Men da ønsker jeg å spørre deg om, altså, når var det du fant ut av, altså når de var like, når var det da kvinner styret en annen? Jeg begynte veldig tidlig, altså mine foreldre var musikklærere. Og en sekund selv var 5 år. Det var fordi at det kom barn til hjemmeborter av de begge mine foreldre underviste barn. Eller så jo at dette skjedde, og da jeg fikk lyst til å si jeg sa til noe det. Så lærte de meg å merke at de får et selvtalent for å lære. Det skjedde ganske fort, så når jeg var sånn 6 år gammel, så begynte jeg å spille liksom. Enkle stikkord. Ja. Gikk du da direkte, lærte du å lese minutter med en gang, eller hvordan gjorde du det? Ja, jeg ble opplært på denne måten. Det er forskjellige måter å lære seg dette på. Og i dag det kanskje flere variasjoner på det, men da var det veldig sånn prøvet da. Det var det viktige for sant, så gikk det hånd i hånd med bokstavlig talt med å lære seg bevegelser, sant? Og ene hånden bergen, hånden, sant? Leste hånd, små øvelser. Så husker jeg har et svart minne av det å sette hendene sammen. Som da vi skulle begynne å spille sammen. Og det lykket det litt, sant? Så det gikk som en ut på, så var det akkurat så klikk, og så skjønte jeg litt hendene, og ja, litt hendene. Sammen var uavhengig om dette. Så det var en sånn pågående og gjorde fysisk og noen muligheter. Men for meg var jo, jeg hadde absolutt ikke noen miljøer til meg med oppførelse, så jeg var, for meg var det veldig seriøs opplevelse som var litt språk, som var helt ting. Så for det første jeg visste jeg hadde første lærer som var en profesjonell musiker, hvor jeg ble et år som profesjonell. Ja, så det var en spennende reise på meg. Altså du sa at denne barneoppveksten din, at det var en litt spesiell tid, at det var... Ja, musikken ble et språk for meg. Og det var liksom noe som jeg hadde for meg selv da, så jeg var en ganske beskjeden guttøy, som folk ble for meg selv. Men så kjente jeg at her det en kanal ut til verden, der det ut til folk som min språk, som jeg kanskje kan produsere gjennom. Og det var veldig godt å kjenne. Det var veldig tidlig, en personal som etter 9
Oi. Vi sitter liksom, spiller på små stykker og sitter alene. Altså, ofte i byen så satt hun ikke foreldre når vi satt og skulle være med. Hvis ingen også fikk igjen være ute på hjemmet når jeg var 8 år gammel og så. Og da satt de jo mer og mer alene, altså, på øvende. Og da kjente jeg plutselig at det er litt så. Og var det sånn at du på en måte det høres kanskje litt rart ut, men da du våknet over vanligvis, var det liksom sånn at du ville på en måte løpe bort til pianoet, at det var liksom en sånn greie hvor det var liksom en del av dagen din hver dag? Var det den der... Det ble i hvert fall det etter hvert, så står jeg faktisk opp og øvde morgen før jeg skulle til skolen. Men faktisk var jeg vanlig med full av andre ting også. Ja, jeg var veldig gitt at jeg spilte i skole, og spilte i forvalget i Trond. Altså, så den musikalske mannen min var nesten man på det egentlig. Og også, og piano. Med piano, det var det var i tillegg til at jeg ble fortalt at jeg hadde et talent, sånn at jeg hadde ingen mål til å få til første årene da. Nei. Så dette visste ikke jeg selv, men de voksne sa at ja, du har talent. Så da ble det jo litt sånn alvorlig. Men i tillegg til det så var det noe inni meg som sa har jeg på meg det nesten. Hvordan føltes det først når du fikk disse kommentarene, og du hørte at her er et stort panel? Var det sånn at du fikk høre det direkte, eller var det foreldrene dine? Altså var det sånn at hvordan forstod du det som barn når du hørte det? Men det var litt, liksom vag hukommelse på det, men jeg spilte altså, sånn små konserter for andre, som elevkonserter og sånt, fra jeg var 6-7 år satt til da. Da var det alltid sånn at jeg måtte spille til slutt, fordi de beste måtte spille til slutt, så da skjønte jeg at, ja, ok, det er noe her. Så det var jo som en spesiell forventning etter hvert da. Finalen? Ja, at jeg skulle være noe spesielt. Så, og så var det noen ting som var veldig viktig for meg. Jeg er fra Karmøy, så jeg var provinsen, altså jeg var ikke nær et stort miljø, sant? Så det var ingen av vennene mine som spilte. Men når jeg var 9, så var jeg med i mitt første nasjonale konkurranse. Norges pianomesterskapet. Og da fikk jeg andre barn som spilte. Og det var, og så spilte jeg på et nivå. Og det var veldig, veldig. Og den konkurransen var jeg med i 4 år. I barn. Og den kunne jeg veldig greit, for at jeg skjønte hvor jeg var på 8 nivå. Men nå var det altså ofte folk som helt kaldt hadde et bløtt med meg. Så spilte andre ting, ja, som skjer da. Jeg er veldig inspirert av det. Så det var dyktig sånn. Så i dag finnes det mange sånne talentprogrammer. Mange steder rundt i Norge og synes at det var diskebretten som var min mulighet til å ha en sånn prestasjon. Fikk du mer lyst til da, og liksom neste gang, sist meg liksom vise deg litt sånn den der oppgave, den kicken også? Ja, vi gjorde det. Det var men også musikk som jeg hørte, som jeg ikke hadde hatt før. Jeg var jente som spilte Sønnen av Carl Nielsen. Da var jeg 12. Og da sa jeg til min foreldre, det vil jeg spille. Og så ønsket jeg meg, det er ganske særlig, men jeg ønsket meg Carl Nielsen samlede pianorøster i og det fikk jeg. En sånn spesiell pian innom en minutt av den Hansen form. Og det så men for meg var det naturlig. Altså, jeg hadde jo lyst til å det nærmest. Og det, når det gjelder, så jeg mener piano er jo et instrument du ikke bare kan ta under armen. Når du reiser forskjellige steder og sånn, har du, når det gjelder ditt forhold til dette instrumentet, pianoet, har du opplevd at det noen ganger har vært et piano du har satt deg på, hvor du plutselig har vært sånn, wow, liksom, det er noe jeg virkelig
Men det... Heldigvis. Ja. Men når vi snakker om barna, så kom vi på en opplevelse som vi hadde noen siste år, fordi jeg skulle spille av en tilstelning på Haugesund rådhus. Og der stod det et Dammersteinbrev. Og så satt jeg med ved Jans, var det der? For jeg visste jo ikke helt det. Men så skjøtte jeg, så satt jeg ved, så var det, hadde noe kjempet. Jeg tenkte, dette må være det som stod i Haugesund Billingtallet da jeg var 19. Som jeg spilte i mine første, som jeg liksom spilte mine første storkonserter. For jeg hadde blant annet, som 14-åring så hadde jeg liksom min første storkonserter hele aften. Det var første gang jeg spilte en sånn helt program på halvannen times program. Og det var jo en mil hver observasjon av. Og det spilte jeg da på det fly. Og det var så rart. Jeg ble så glad å komme tilbake til det. Og det hadde holdt seg godt til å være mye liksom det så det efter. Det var helt spesielt, men jeg har ikke vært positivt sånn opplevelse til nede. En sånn gjensynsglede med til instrumentet, som jeg ikke hadde sett på 70-80. Og det disse kjente silbane når det gjelder piano, eller det ofte også andre pianoer når det har oppstartet? Så jeg spiller mye på Steinway sine flygler, det jeg spiller mest på konsert, og jeg er veldig glad i den klangen, men etter hvert flyger litt forskjellig. Så til og med Steinway sine flygler, så kan det være andre veldig, selv at jeg får ikke kontakt til lyd. Det er noe med mekanikk, eller det er noe med klangen som ikke stemmer med det som jeg vil ha litt av det siden. Og da er det stengt. Da ble jeg ikke med meg. For det må jeg ikke få ut. Hva mener du med det? At du ikke får... Ja, det framfarer, eller et språk som ikke blir det som jeg vil det skulle bli da. Når jeg setter meg med flygene. Men det kommer jo alt på oss hvordan flygene temperert, og det som jeg har lært meg i morgen at piano tenker vi kan, men de som jobber på og som jeg sier, teknikere ikke bare pianostemmer, for det er mer enn bare stemme flygene. Men det sørger for at jeg kan ikke noe av sammen best mulig, de altså nesten viktigere enn fly. Fordi de kan gjøre så mange ting. Så hvis de har en veldig god pianoteknikk som gjør det, så kan han vifte av meg på et litt. Samme dag som sammen. Så det blir ingenting å stikke i armene for å få det ut. For å få det svare sterkt og forskjellige vinsker. Mange andre ting kan gjøres. Så jeg har altså et nettverk av livet som prest. Som er veldig viktig for meg. Jeg har hørt, det var en av de tingene vi sa til meg, at det mistet synet at pianostemmer, at det aldri truffet, en pianostemme en del av de pianoteknikerne som du jobber med, som mine. Det det absolutt. Jeg tror for ganske mange. Når jeg tenker at det virker som ofte det nesten en spesiell tilgang til å skulle, altså det jo uttrykk av. Dette med å ha litt svingende og grenser og sånn. Så det virker som det blir en spesiell interesse og vitenskap hos blinde. Men så det jo alltid med det mekaniske og det tekniske inne i bygget. Det har blitt veldig fascinert over. Det har blitt en gramtekniker som tar ut mekanikker som kjenner seg fram til på at det om det fungerer. For det skulle man tenke at det er en veldig mål å se på og bare bli seg. Det alt det systemet på den. Det var tydeligvis. Det er agenda, men Ja, det kommer. Det kommer. Jeg merker på ørene på mørset. Det er forskjell. Enkelte ting som hører litt raskere nå hvis det er falskt, altså hvis det ikke er helt. Ja. Da må jeg være litt forsiktig da, hva jeg sier.
Ja. Spørs hvor jeg og sånn. Ja. Men, og når det gjelder ditt minne, når det gjelder din hukommelse, hvordan det du klarer å huske, hvordan det du trener når du skal, jeg synes for eksempel når du fortalte at du skulle ha en konsert, du skulle spille over en time, og det sånn at du forteller? Ja, nei, det jo sånn, det jo mitt første språk. Altså, jeg kunne spille før jeg kunne lese, altså. Jeg kunne lese noter før jeg kunne lese bokstaver. Og språket sitter jo også fysisk i fingrene, altså. Bevegelsene. Så jeg har jo fått min hjerne var litt skannet på av en hjerneforsker i forbindelse forskning for å se hva musikk gjør med oss og sånt. Så det var jo veldig interessant å si at han kunne tydelig vise et sted på hjernen som var svulmet opp, som var større enn i en vanlig hjerne. Og det var den delen av han planlegger bevegelse over tid. Den måtte jeg tenke seg litt fra. Men så skjønte jeg det jo veldig logisk fordi når jeg begynner å spille, så bare satt en og en finger, en og en bevegelse. Og så går det et halvår, et år, så plutselig kan man kanskje gjøre litt sånn større frase, så kan man litt større stust i musikken. Og så går det ting inn av seg selv et eller annet. Og da har du allerede i gang med det der at jeg planlegger og jeg har planlagt større bevegelser, bevegelser i et på en måte. Og når jeg spiller med pianokonsert av Rachmaninoff, så det jo passasjer der, og det går 1000 toner et vater, som på en måte som jeg bevegelser. Og det jo, da tenker jo ikke jeg på at jeg spiller alle disse tonene som jeg bevegelser, men det gjør jeg jo. Alle de tonene må jeg spille av det. Men det har blitt en del av det med handling. Det synes jeg var kjempespennende. Men jeg har jo, dette jo ikke altså det påvirker ikke dine andre. Altså jeg har ikke vært påvirket på alt. Det helt spesifikt som sin, men det sted som jeg på bevegelser. Altså jeg er veldig dårlig å huske tekst. Når det tenker jeg at jeg husker veldig dårlig en mann andre ting. Og det som ikke. Husker du bursdagsdatoene til dine nærmeste? Ja, kanskje. Svar ærlig. Ja, jeg er veldig dårlig på å huske navn, for eksempel. Nei. Og når det gjelder, altså, jeg spør deg om dette her, så jeg ble veldig inn i muskelverden også, i og med at jeg mistet alle mine muskler, det her skjedde så godt til trende opp igjen. Så jeg har tenkt veldig mye over vel muskler i kroppen er viktige for det ene og det andre, når man gjør ting, når man går, når man snakker, man løfter kroppen, og da tenkte jeg gjerne vil høre med deg hvordan det gjør, for det jo veldig fysisk, ikke sant? Å spille. Og også ha liksom lik tyngde, ikke sant? At du får trent sånn at du... Ja, balanse, ja, og der må man jo på en måte, og spesielt kanskje med årene så har jeg blitt mer og mer oppmerksom på det, på den kjernemuskulatur bak, og på en måte av disse tingene. Men jeg tenkte også på det med synet, for det faktisk det jo ganske mange både der og som sier også at jeg øver med så en spesiell ferdighet, sant, med å treppe rundt og ut og se det, men det gjør vi jo også når vi spiller, fordi hvis jeg ser ned på mine hender, så jeg kan ikke se på begge hendene samtidig. Jeg ser jo som regel i retning en hånd, mens den andre går jo av seg selv. Så vi har på en måte et øye da, på en måte som ser det, som vet hvor jeg skal. Hvis jeg ser på venstre hånd bare, så vet høyre hånd
Ofte på den spør, sant? Så på en måte, det har bare sanser seg frem på det. Ja. Så jeg synes det er veldig viktig å sammensamt også bare, hva trenger jeg å se på, hva det er veldig synd. Ja, experience. Det bueno, så det noe, og det sånn at du spiller så en dag for å holde alt spesielt på kroppen sånn? Så det er ikke noe bestemt antall timer, men det er veldig få dager at jeg ikke spiller inn og jeg er på turné, og så gjør jeg veldig ofte å jobbe hårdt for det som skal være ikke spille dag med konsert, men så ting som jeg jobber frem på tid. For det er jo også noe for å lære disiplinen godt, og for å fordøye alt, og for å bli enig av veivinger som er musikken. Så jeg alltid likt å ha veldig god tid. Men gjerne med store verk som jeg skal spille ved begynner gjerne med 2 år eller så da halvår før det øves at det står halv prosent. Det er ikke noe jeg kan begynne med så ja, jeg tar meg god tid til det, og så får jeg de forskjellige fasene inn. Det sånn, hvis jeg kan spørre deg om det, den kombinasjonen, altså den kontakten du har med kroppen din og hendene og sånn, at du på en måte, hvordan fungerer det? Jeg tenker at når du på en måte vet at du kan alt, du klarer det, liksom, men at du har en kommunikasjon der, altså med hjernen og kroppen, og på en måte sånn at når du skal inn og spille en stor konsert, og altså, føler du at du har da en veldig sterk dialog? Altså, det er veldig ja, da tenker du som en kroppslig på en måte. Ja. Altså, det var litt ritualmessig, eller? Ja, og så er det dette med om det stemmer da. Nå har jeg interessant, jeg spilte her på 3 konsepter med samme stykke i forrige uke. Hvor da? I Nederland. Ok. En nord i Nederland, i 3 byer. Og det var på det samme flygelet, så jeg var heldig at de to, det var 3 forskjellige saler, men på det samme flygelet, de to en flygelighet. Så jeg hadde noe til den samme situasjon. Men det var, det første konserten gikk ganske godt, det andre konserten. Da følte jeg ikke jeg hadde den kontakt med det fysiske. Det ligger litt svåking hele tiden, og jeg var rett og slett veldig sliten fysisk den dagen jeg fikk. Men jeg kan ikke helt sette ord på hva det var, men jeg hadde ikke den fine nevrologiske forbindelsen mellom fingertuppene mine og tangentene som jeg var veldig til å ha. Så sånn er det av til, så den har jeg godt sett litt mye bedre igjen. Og det vet jeg aldri. Jeg kunne godt ha vært motsatt. Det er ofte at det var bedre anpasset og sånn. Men det er jo så denne hva dere sier med dette bare ting som kunne merke. Det tror jeg som en problematisk ting for at det er et publikum som kan verke skal det sammenligne 2 bøller. Jeg tror jeg nådde meg igjennom på første konsert enn på annet. Disse tingene jeg synes er viktig. Ja. At liksom balansere på en knise på bakbindene er jeg helt i mål på dette der. Og da må jeg ha et sånt følelse med et liv at de føler jeg tar hvis han gjør alle stegnet. Og det er også noe plass, da må jeg sove, da må jeg være psykisk pågåst, spist litt i språk. Det høres ut som en veldig sånn ja, men jeg tenkte jeg skulle gjøre den, så da fikk jeg fortelle det. Ja, men det er jo ikke bare med disiplin heller, men å komme inn i solen der. At noen dager så kommer man bare inn i en sånn sol der. Der nå kjenner noe over. Men samme der, så kommer seg litt den følelsen. Så det er livet. Det er jo det som gjør at dette er levende. Ja. Ingen i dag er det ikke noen andre. Nei, heldigvis for det. Og kan du få lov å fortelle meg om, har du noen gang vært i kontakt med folk som har mistet den sansen du har jobbet med? Ja, jeg var en del av et
veldig spennende prosjekt, synes jeg. Det var noen år som jeg bare spilte Beethoven. Og mellom 2012 og 2015 jeg lagde en prosjekt som heter Beethoven Journey på Medmings. Veldig mye av den tiden var The Mahler Chamber Orchestra, som et fantastisk kammerorkester, som lever om forskjellige steder i Europa. Vi lagde et fantastisk program, education-program for barn og unge, for døve og tunghørte. Og grunnen her var at Beethoven ble jo døst. Han visste jo så visste han allerede når han var sånn 20 år gammel. Det var et annet problem som det var å være på. På slutten av livet så avvenning. Og så stilte de da det radikale spørsmålet kan man spille musikk av døvebarn? Døven, det noe man visste av? Jeg må si jeg var skeptisk til det. Jeg tenkte hva kan vi få opplevelse ut av det? Men jeg måtte etter det prosjektet for at jeg spørre meg selv hva det fordi vi kanaliserte på så mange nivåer. Men vi tok da disse ungdommene med oss på orkesterprøver. De satt i orkester og så hvordan vi kommuniserte. De fikk kjenne på flygelet, de satt under flygelet og kjenne på klappet. Der det mye vibrasjoner, sant? Og så fikk de prøve flygelet selv, de kjenne på hvordan det var. De fikk kjenne på strengene når jeg spilte der, bare for altså som rar lyd. Og andre som på en stor kontrabass, hvor det vibrerer ned massen man spiller ut. Og de kjente jo alle disse vibrasjonene. Så de kommunikasjonen mellom oss, så fikk jeg også lov til å dirigere. Og jeg viste de forvarende orkesteret at hvis du gjør større bevegelser, eller hurtigere bevegelser, så får du en annen reaksjon enn hvis du gjør langt. Hvis du ser på en bestemt person og på en veldig bestemt måte, så vil du kanskje få et annet uttrykk hvis du ignorerer. Og de fikk lov å eksperimentere det, og de syntes det var så gøy. Og faktisk var flere av disse som kom tilbake om kvelden og gikk på hele konserten. Vi gikk på en 2 timers konsert uten at vi hadde hørt om det. Det synes jeg var veldig rørende og fantastisk, og fikk meg til å stille mange som har karrieremusikk. Ja. Musikken var ikke